Dette kommer aldri til å gå bra. Litt problemer ut, men ai, så er konkurransen spolet. Oberstdorf drar vi av sted. Nå skal hele verden se at gutta ifra Norge er i slag. Etter Birgerud og Bredesen fikk vi Sigurd Pettersen med Romeren og Jøkelsøy på lag. Alle gir vi det vi har i et kollenbrøl når tigeren sitter klar. Av sted. Vi skal sveve hele bakken ned. Alt skal tynes til det ytterste. Vi er vikinger og verdensmestere. Koyon Koski er vår helt. For alt vi ønsket ble reelt. Ingen kan ta tua fra oss nå. Med Wirkola som målestokk og Skeie som går helt amok, er Norge laget ingen kan slå. Alle gir vi det vi har i et kollenbrød når gjøken sitter klar. Over alle flyr vi høyt av sted. Vi skal sveve hele bakken ned. Til det ytterste. Vi er vikinger og verdensmestere. Flyr vi høyt av sted. Vi skal sveve hele bakken ned. Alt skal tynes til det ytterste. Vi er vikinger og verdensmestere. Over alle flyr vi høyt av sted. Vi skal sveve hele bakken ned. Til det ytterste. Vi er vikinger og verdensmestere. Vi er vikinger og verdensmestere. Vikinger og verdensmestere. Da ser jeg for opp at det er sjokolade til dommerne. Sjokolade til dommerne.